Ok, ja, da er det du som er utvalgt. Ok, så det som skjer nå, er at du blir, når du plukker opp den, så skal du springe opp gjennom bakken der. Når du kommer til enden av, når du kommer til tunga, så skal du stoppe der. Og da skal du begynne å telle ned fra 10, så begynner du å telle ned. Når du er på 3 sekunder, så skal vi back off og ikke være i nærheten av deg. Okay. Når den kommer ned til 0, så blir du teleporta inn i denne kula. Det er ikke alltid så lett å skjønne hva som egentlig foregår i raidene i Destiny, og det du så i starten her var rett og slett et lite eksempel på det fra det nyeste raidet i Forsaken, som jeg nå har fullført, Carl. Ja, du har det? Jeg har det. Ja, du klarte å ta tunga og hoppe inn i ballen. Og... Vi stoppet på tunga og ble teleportert inn i ballen og hele pakka, liksom. Ja, ja, alle tiders. Det er jo helt komplett uforståelig hva som skjer, da. Altså, det som er situasjonen der er jo at det står en fyr som kan raide inn og ut og forklarer hva man skal gjøre, ikke sant? Jeg husker de tidene der. Ja. Jeg husker også forskjellen på å spille et strike i Destiny 1 med deg, kontra å spille det med Jon Kato. Strike eller raid? Det var et strike. Ja. Fordi vi skulle skyte en ball opp i taket. Ok. Og så bare, når vi spiller med deg, så er det sånn, ok, vi må skyte på ballen, skyt på ballen nå, skyt på ballen. Og så bare kutter vi til Jon Kato, og der er det kuk i taket, og det er litt forskjellig stedning. Ja, fra Nord-Norge, vet du. Ja, det er greit når du er fra Nord-Norge. Alt er mindre grovt. Det er sånn sindig østlending, ja. Ja, alt er mindre grovt. Ja, det kommer da en video på endgame i Destiny 2 Forsaken. Den jobber jeg med, det gleder meg til å få lagd. Men nå skal vi gå gjennom de viktigste nyhetssakene fra uka som har gått. Og der må vi begynne med Minecraft denne gangen, Carl. Ja. For Mojang, da, som nå er eid av Microsoft, har annonset et helt nytt Minecraft-spill. Et nytt Minecraft? Yes, det heter Minecraft Dungeons, og er egentlig det høres ut som. Det så som et 4-player co-op-spill, hvor man går inn i dungeons og slåss mot bosser og henter loot og sånne ting. Det så egentlig ganske stille ut. Ja, er det fortsatt mining og crafting, eller er det liksom bare den der adventure-dungeon-delen? Jeg tipper at du vil kunne mine og crafte i dungeon, ja. Og så gjøre deg sterkere mens du utforsker, liksom. Mm-hmm. Men ja, spennende konsept. Spennende. Det kommer da til PC i februar, tror jeg det var, i 2019. Jeg tror ikke det har fått noen dato. Nei. Nei. Nei, det blir spennende å se hva det spillet her har som Minecraft ikke har. Mm. For du har jo dungeons i Minecraft, så hva er de gjort annerledes, liksom? Dette er skreddersydde dungeons, hvor de har plassert liksom bosser på liksom, ja, okay. spesifikke steder. Og... Det er ikke procedurally generated, som det er? Nei, jeg tror ikke det. I hvert fall ikke 100%. Nei. Du kommer liksom ned i dungeon, og så skal du sikkert komme til slutten og slåss mot en boss og hente en kiste med loot, tenker jeg da. Ja, ok. Ja. Men det er liksom det man vet om spillet til nå, er det man har sett i den lille teaser-traileren som kom. Ja. Det så kult ut. De har også annonset da en gratis oppdatering til Minecraft som heter Village and Pillage, som kommer i starten av 2019. Og det er da byer kan bli raidet, altså pillagers, for eksempel. Okay. Det kommer pandar. Pandar er bra. Mm, nye biomes. Ja. Ja. Så. Det er liksom gøy, fordi det spillet ble jo lansert som 1.0, for det er jo lenge siden nå. Mm. Men det har jo fortsatt bare hatt den samme strømmen av updates helt siden det kom i alfa. Ja. Så det er bare en sånn der rar, sånn levende ting. Det, liksom ikke, det blir liksom aldri et ferdig Minecraft. Nei, det gjør ikke det, og det er fortsatt minst like populært som det alltid har vært. Så det lever godt. Ja, det gjør kanskje det. Ja, det gjør det. Ja. Ikke like populært på YouTube lenger, har jeg skjønt. Nei, det er men, nok ikke. Men å spille er nok fortsatt stort. Mm. Og så kom det en stor nyhet som mange har ventet på å glede seg til i uka som gikk, og det er nå at PlayStation 4 får crossplay. Yes. Mm. Det var altså nok folk som ropte høyt, og det er bra. Det er veldig bra. I hvert fall de som ropte høyt uten å bli ufine. Mm. Det er jo litt viktig. Ja. Men ja, det var, de fikk såpass mye motgang at de snudde. Det har de gjort. Første spill ut der er selvfølgelig Fortnite. Der er det mulig å spille crossplay nå. De kaller det en beta. De skal teste det ut. Og hvis det funker bra nok for Sony, så skal de innføre det på andre spill. Og det er jo en del åpenbare ting der. Rocket League, Minecraft... En del av disse spillene som har store spillebaser på de forskjellige plattformene, som er moden for den type crossplay. Da. Ja, ja så har liksom, da har ikke PlayStation-barna fått lov å leke med de andre barna, og det er jo synd. Ikke sant. Det har også blitt annonset et nytt spill i Dirt Rally-serien, og det heter Dirt Rally 2.0. Det navnet er signifikant, fordi Colin McRae 2.0, som jo er forgjengeren til Dirt-serien til Codemasters, hadde jo en versjon som heter Colin McRae Rally 2.0.
som er kjent for å være en av de aller beste rally-simulatorene noen gang. Så det at de kaller det 2.0, bare sier de, ok, det er dette vi prøver å få til. Ja, ok. Så det er... Så dette er et simulatorspill? Ja, altså forskjellen på Dirt-serien og Colin McRae-serien er at der har du større valgfrihet da, i Dirt-serien. Okay. Hvis du har lyst til å spille litt mer arcade, så kan du det. Du kan skru på en del hjelpemidler og sånne ting. Men det er liksom i simulasjonen du finner det ekte spillet da, på Dirt også. Og der har de også den offisielle VRC-lisensen, så det blir da baner fra virkeligheten og områder fra virkeligheten. Og det er da New Zealand, Argentina, Spania, Polen, Australia og USA som er annonsa, så ligger det da potensialet for DLC her, ikke sant, med andre land etter hvert, vil jeg tro. En litt sånn trist sak, det er en ting vi har gått og gledet oss til i høst. Hver desember så setter PlayStation seg ned og viser frem alle de hotteste tingene de jobber med. Ja, PlayStation Experience. Er avlyst i år. Er avlyst. Ja, det blir ikke PlayStation Experience, og forklaringen er rett og slett at de ikke hadde nok ny info å komme med til at det var verdt å gjøre det. Det ville blitt en litt sånn oppgjort med ting man kjente til fra før og sånne ting. Og det spekuleres i da er selvfølgelig om det har noe med, at de kanskje annonser PlayStation 5 om ikke så alt for lenge. Ja, det kan være. Det virker litt, altså det kommer jo ting neste år, Dreams, Days Gone, The Last of Us Part 2 og så videre, som ser kjempebra ut. Men det kan se ut som om på en måte formtoppen til PlayStation 4 er nå. Ja. Og at de gearer opp til å lansere PlayStation 5. Det spørs det. Det er nok fremtidige spillanseringer vil nok være, om ikke PS5-spill, så i hvert fall på begge, jeg tror. Det er det mange tror da, at sånne spill som The Last of Us Part 2 kanskje kan ende opp med å bli et dual-lanseringsspill. Ja, kanskje. På PS4 og PS5. Death Stranding, kanskje? Kanskje Death Stranding. Ja, det nå. Ja. Men det kom jo en PS4-utgave av The Last of Us 1 ganske tidlig. Etter at PS4 kom. Det gjorde det. Så det kan jo skje at vi får en ny sånn bølge med remasters. Det kan også hende. Er du klar for litt boob-boob og gluk-gluk i Kingdom Hearts 3? Nå ble jeg usikker. Det spørs, er det snakk som om fanfiction nå? Eller hva? Nei. Nei. Det har blitt kjent hvem som skal lage opening team til Kingdom Hearts 3. Ja, nå skjønner jeg hva du snakker om. Det er Skrillex, kongen av dubstep. Ja, det er Skrillex sammen med Utada Hikaru, som er da hun som har... Nei, det ble ikke sånn. Ble det ikke sånn? Nei, han satt seg ned for å lage en remix av den låta. Ja. Endte opp med å lage en helt ny låt. Ok. Sammen med Pooh Bear. Med Pooh Bear, ja. Ja. Så Skrillex og Pooh Bear lager da Face My Fears, som blir opening scene til Kingdom Hearts 3. Ok, og Utada ikke med på den? Ikke på den. Nei, ok. Den låta er jo selvfølgelig også med i spillet. Ja. Men da ikke som opening scene. Riktig. Det er litt, han er jo veldig fan av Kingdom Hearts-serien, visst nok. Ja, det har han pratet om lenge. Ja. Og så skal det også sies at han har jo utviklet seg litt fra han ble veldig stor på dubstep. Så han har blant annet lagd hits for Justin Bieber sammen med Pooh Bear. Ja. Ja. Jeg synes det er et sånt herlig navn. Pooh Bear. Ja, og det passer jo fint til Kingdom Hearts også. Ja, det gjør det. Der Ole Brom er med. Så ja. Ja. Hva er ditt forhold til dubstep? Jeg har ikke sånn veldig sterkt forhold, hverken en eller andre veien. Nei. Men sure, det er jo ikke noe nytt at et Kingdom Hearts-spill åpner med en veldig sånn der energifylt boblesang. Så jeg vil jo tro det er det han går for her også. Ja. At det er litt sånn pangstart. Det høres litt sånn ut. Som regel så er det japansk pop med litt sånn tekno, men kan kanskje bli en litt annen vri nå. Ja. Men det er greit. Og så har Fallout 76-betaen fått dato. Det blir da 23. oktober på Xbox One. Og en uke etterpå, også 30. oktober, på PC og PlayStation 4. Riktig. Det spillet lanseres jo den 14. november, og der har Bethesda gått ut og sagt at det ikke blir crossplay, uansett liksom, på det spillet. Nei. Så kan du slutte å liksom ønske deg det og håpe på det. Kanskje det blir patchet en gang, men det vil si i hvert fall ikke til lansering. Nei. Ikke noe crossplay. Nei. Men det er vel såpass mye PvP i det spillet, at en PC-spiller kunne vel kanskje rundgjort konsol. Jeg vet ikke. Ja, det kan hende. Spørs. Og så må vi ta en liten prat om Red Dead Redemption 2, Carl. Ja. Fordi i uka som gikk så ble det kjent at spillet krever da 105 GB lagringsplass. Ja. Mm. Så hvis du håpet at spillet skulle komme på Switch, så hvis det da kommer, så trenger du 3 Switcher. Ja, det gjør nok det. Nei, det er mye også. Det sier jo litt om størrelsen på det spillet, og de har også sluppet nå gameplay trailer part 2. Det kommer part 1 tidligere i høst, hvor de går igjennom verden. Og det er liksom, man skal nesten ikke tro det er mulig å putte så mye variasjon inn i ett spill.
For det er mye, mye variasjon der. Ja, det er, altså, det er en sånn mega sandbox. Mm. Kanskje i enda større grad enn tidligere Rockstar-spill. Ja, jeg vil, det her ser større ut enn noe de har laget før, men... Ja, jeg husker jo at GTA 5-traileren også var sånn, da. Ja, da. Så det, det kan jo være litt på nivå med det, kanskje. Kanskje. Nei, det er jo da forskjellige biomes, for å bruke det ordet igjen. Biomer, ja. Vi har jo snakket om det før. Mm. Heter det biomer på norsk? Biomer på norsk, ja. Jeg vet ikke. Jeg tror det gjør vel det, men jeg vet ikke om det brukes. Nei, det kan hende. Men det er da forskjellige liksom, naturmiljøer, mm. med forskjellige typer dyrearter og vegetasjon og ja. Sånne ting, liksom. Og så er jo dette et spill hvor sivilisasjonen kommer liksom krypende, så det blir stadig mer sånn sivilisert dette samfunnet. Noe som i den traileren så som hadde spesielt stor effekt på hvordan politiet reagerer på det de gjør. Så ja. Spennende. Jeg tror jeg kommer til å spille det spillet, jeg har lyst i hvert fall til å prøve å spille det spillet litt sånn pasifistisk. Ok. Spille kort, jakte på dyr, ja, sånne ting. Du skal være en snill cowboy. Jeg skal prøve. Jeg skal prøve, så vi ser om det går. Ja, det spørs om historien lar deg være. Ja, det er det jeg er litt usikker på. Kanskje jeg må bare droppe historien for å kunne spille det på den måten. Ja. Så. Jeg tror det er litt som å følge trafikkregler i GTA og sånn. At mm. det er sånn, du kan gjøre det, men det varer ikke så lenge hvis du skal prøve å følge storyen og sånn. Nei, det er litt sånn også. Men holy moly, jeg gleder meg til det spillet. Det er svært også. Det er svært. Mm. Det blir nok, om ikke den beste, så i hvert fall en av de absolutt største lanseringene. Det er uten tvil. Kanskje ever, jeg vet ikke. Kanskje ever. Ja, kanskje ever. Ja, faktisk kanskje ever. Kanskje. Kanskje. Always be prepared to defend himself against whatever is thrown at him. The Deadeye system has been expanded and will progress in stages, allowing you to slow time, paint targets, and see critical or fatal points of your enemies. How and when you use it is up to you. Your experience is defined by the choices and decisions you make for Arthur. Thank you, sir. You can, of course, choose what to wear, ride, eat, and which guns to carry. Shave, bathe, or don't. It's up to you. Red Dead Redemption 2 is full of things to do. There are countless secrets to uncover, and people to meet. You can get into raucous altercations, take in a show, chase down bounties, fight a duel, and a lot more. Be careful out there. This is nasty country. Your behavior has consequences, and people will remember you and your actions. You can also experience the game in first person. Or take in the world with new cinematic cameras for some stunning views. The result is a world that is deep, teeming with life, and very menacing. This world has its consolation. Ja, det noen som har reagert på at det kalles ukens anmeldelser. Det et litt dårlig navn på den spalten her, Carl. Ja, det jo litt mer sånn de siste anmeldelsene vi har. De ferskeste anmeldelsene. Ja. De sånn gjennomgang. Hvis du ikke ser på spilluka hver uke, så skal du da kunne se den spalten her, og finne ut hva det vi har anmeldt i det siste. Ja, litt sånn som Hotel Cæsar, at du kan, på en måte, du kan se en episode av og til, og så er du oppdatert. Det akkurat sånn det akkurat faktisk. Akkurat sånn som Hotel Cæsar. Mm. Så vi går litt kjapt gjennom. Det ikke noen nye anmeldelser denne uka. Går det kjapt gjennom det som vi har da nevnt også forrige uke. Two Point Hospital, du anmeldte det, ga det 8 av 10. Det gjorde jeg. Mm-hmm. Jeg har anmeldt Destiny 2 Forsaken til 8 av 10 det også. Der kommer det en ny anmeldelse, kanskje uten score, jeg vet ikke helt. Ok, ja, for du står på samme score. Jeg tror det. Ja. Bad North, Frida anmeldte det til 7 av 10, og så har du også anmeldt The Messenger og ga det 8 av 10. Stemmer. Mm. Det vi jobber med nå da om dagen er at jeg har litt for mye å gjøre akkurat nå, fordi jeg har Forza Horizon 2 som jeg har begynt å spille, mm-hmm. Shadow of the Tomb Raider som jeg har begynt å spille, og da Endgame Destiny 2 Forsaken, mm-hmm. som også skal ha en video. Så det er mine ting. Nick skal begynne på Assassin's Creed Odyssey, ja. Og Frida kommer med en anmeldelse av
The Gardens Between. Riktig. Mm. Hva jobber du med om dagen, Karl? Jeg jobber med Valkyria Chronicles 4. Ja, selvfølgelig. Og det er et spill som er 3 ganger lenger enn jeg trodde det var. Mm. Så jeg har fortsatt ikke kommet meg igjennom det. Nei. Men jeg nærmer meg nå, tror jeg, på en av de siste kapitlene i spillet. Mm. Jeg har også lyst til å lage en anmeldelse av Mario Party 11. Ja, det er Super Mario Party. Super Mario Party heter det. Ja, det kom på fredag. Stemmer. Mm. Og hvis jeg rekker, så har jeg også lyst til å anmelde Mega Man 11 oppi dette her. Mm. Ja, før da, det kommer noe annet svært. Så det er liksom, det kommer, alt sammen kommer i oktober, så jeg håper at jeg rekker alt. Og da vi rett inn i neste spalte, faktisk. Vi skal prate om ukas utgivelser. Ja, de største da. De aller største. De ikke alle, nei. Ikke de 100 spillene som kommer på Steam hver dag. Nei, jeg så for eksempel, bare nevner det kjapt, i dag kom det Batman-spillet til Telltale, kom ut på Switch i dag. Ja, ja. Det er liksom, med alt som skjer med Telltale om dagen, så er jo det litt sånn, ok. Ja, ja. Kanskje de får inn noen siste. Kanskje. Håper de pengene går til de som har jobbet der. Mm. Men det vi gjør da i denne spalten er å velge ut de aller største utgivelsene som er denne uken. Det gjør vi. Ja. Mm. Og hva er det som kommer, Karl? Nei, vi kan jo begynne med et spill vi har pratet om allerede. Mm. Forza Horizon 4. Ja. I dag. Ja. Tirsdag. Det er også Mega Man 11, som vi også har pratet om, så vidt. Det er så vidt, nevnt i hvert fall. Det kommer på PC, PS4, Xbox One og Switch i dag. Det er også Assassin's Creed Odyssey. Oh yeah. Og det kommer egentlig på fredag til, skal vi se, PC, PS4, Xbox One. Ja. Men det er jo også en sånn her special edition av det. Så du kan jo spille det nå hvis du har kjøpt den, og det er sånn trend vi ikke er så... Nei, vi liker ikke den så godt. Nei. Nei. Så du kjøper en tidligere lanseringsdato, rett og slett. Mm. Så noen har begynt å spille alt. Ja. Ja, jeg skjønner jo at folk ikke klarer å vente. Jeg gjør det. Men jeg skjønner ikke helt praksisen med å ta betalt for det. Nei. Det er litt råttent gjort, rett og slett. Det er mange måter å gjøre spill dyrere på. Mm. Og så har vi da, som vi også har nevnt, Super Mario Party. Ja. På fredag. Spørs om ikke det blir en kopi inn i det hjemmet her også. Jeg har allerede begynt å liksom hype familien min på det. Ja. Det er jo perfekt å ha noe som alle fire kan gjøre sammen, ikke sant? Ikke sant? Så ja, det blir nok gøy. Det blir nok en stream også, tenker jeg. Ja, det må det bli. Etter hvert. Ja. Og så har jo Bjørn et prosjekt omgang, ja. Hvor vi skal prøve å spille gjennom alle hoved Mario Party-spillene. Mm. Så vi kommer nok hit til slutt. Kult. Men, montage. Ja, montage. Vanskelig å avslutte en fancy, litt sånn action-prega montage med Football Manager 2019 og liksom skjærbilder. Ja, men det er jo veldig, det er veldig kult for de som er into den serien. Ja, ja, selvfølgelig.
Så de ser for seg hva de kan gjøre, ikke sant? Ja da, jo, jeg, uten tvil. Mm. Men det bare, her kommer det masse liksom, sånn korte klipp fra masse... Oi, så fett, ja. Liksom, og så bare... Du får ikke klippt en kul action-trailer for Civilization heller, altså. Nei, det er vanskelig. Ja. Mm. Vi skal runde av denne episoden av Spilluka med Rune og Carl. Jeg vil starte med å nevne at vi har denne logo... Det er ikke en konkurranse, en logo... Hva skal man kalle det? Logo-ønske? Logo... Utlysning, kanskje? Logo-utlysning er en god, et godt ord der. Vi ønsker også en ny logo til dette magasinet, og har kommet massevis av bra forslag allerede. Jeg nevnte for et par uker siden at vi kommer til å si fra når vi avslutter utlysningen. Mm-hmm. Mm. Det gjør vi denne uken, så innen fredag kveld, eller ja, si, for du legger deg da på fredag, hvis du har lyst til å sende inn forslag til logo på dette magasinet, så må du gjøre det før du legger deg på fredag. Da, det telser ikke med sånn der ok, men da døgner jeg bare til mandag. Nei. Det telser ikke. Men du kan være oppe til sånn fem om natta. Ja, ja, ja. Så lenge det er før jeg står opp da. Og det tidligste jeg står opp på lørdag er 6:30. Ja, det er fortsatt tidlig på lørdag, altså. Det er fortsatt tidlig på lørdag. Du er barnefar og sånn, så det... Ja, ikke sant. Så hvis du har lyst til å lage en logo til dette magasinet, det kan enten bare være Spilluka-logo eller Spilluka med Rune og Karl. Kanskje begge deler. Så kan du sende den til rune@lvup.no før du legger deg på fredag. Og så skal vi da sette oss ned, finne ut hva som har kommet inn, velge en vinner. Yes. Som ikke får noe annet enn heder og ære og våre beste ønsker. Og, ja, og plass i rulleteksten. Plass i rulleteksten, selvfølgelig. Nevner også kjapt Tiltcast, som er 31. oktober. Det er da en spillpodcastfestival på Tilt. Med oss, Red Crew, Lolbua, Spillmatic og Saft og Svele. Starter klokka 5, blir helt konge. Det blir bra, altså. Mm. Og det er da et event på Facebook, så søk på Tiltcast der, så får du opp det, så litt mer informasjon om eventet. Greit. Sluttklippet denne gangen er, jeg måtte nesten velge Forza Horizon 2, 4-klipp, så ja. Jeg sier 2 hele tiden. Ja. Forza Horizon 4-klipp, fordi den starter så fett. Starten på det spillet. Ja, du viste meg dette her før sending. Ja, det er ikke det jeg skal vise deg, Carl. Vi kan snakke litt om det også. Ok. Ja, fordi du starter med en utrolig kul sekvens, hvor du får spille gjennom de 4 årstidene som er i spillet, og da forskjellige type, hva skal man si, type biler, bilsorter, mm-hmm. type, forskjellige type racing. Så avslutter du med sommer, og så kommer du da inn til, liksom, ok, du er i Forza Horizon-festivalen, hvem skal du være? Ja. Det var det jeg visste da. Ja, fordi du får valget mellom, det er en ganske svær gjeng med figurer. Ja. Og det er noe med hvordan de liksom, holdningen deres, som var litt morsomt. Ja, det er litt sånn, ja, får vi kjøre litt bil da. Ja, for ingen av de ser ut som de har lyst til å være der. Nei, det er bare sånn, ja, hva gjør jeg her egentlig? Ja, jeg tenkte ikke noe på, for den første dama, den aller første dama, hun var ganske kul. Ja da. Hun hadde litt sånn stil, og sånn, hun kunne jeg være i et sånt spill. Mm. Og så blir det bare mer og mer, at de, liksom, de ser mer og mer giddeleise ut, mer og mer forvirret ut over hvorfor de er der. Og virker ikke som de har helt lyst til å være med i et bilspill. Nei, det er den dølleste gjengen med spillfigurer jeg har sett noen gang. Ja, så det var morsomt. Ja, det var ganske morsomt. Men spillet ser kjempebra ut også. Jeg har ikke kommet så langt i det nå, men jeg måtte ta med introsekvensen. Og så bare tenkte jeg, du setter deg ned med et nytt bilspill, blir bare kastet ut i den verden, og serien har alltid gjort det. Og så du blir bare plassert i bilen, og så må du kjøre. Mm. Men måten jeg gjorde det på her var bare utrolig suggerende. Så det ble sånn, yes. Suggerende? Suggerende, ja, det er et ord, Carl. Slå det opp. Ja, det, hva er definisjonen på det? Altså, har du hørt om massesuggasjon? Nei. Nei. Jeg får gi deg en ordbok til jul, så kan du slå det opp. Ja, gjør det. Ja. Greit, men det er da avslutningsklippet denne uka, Forza Horizon 4. Vi er tilbake neste uke med flere hotte nyheter, så da håper jeg vi sees da også. Checkpoints and let's go.
are kicking off the summer season with the greatest race of all time. Point yourself in the direction of horizon and put your foot down. Firm to the festival wins. So let's go. Don't sweat it. The Jets aren't in the race. They're just happy to be here. Oh, yeah. Drivers coming from everywhere. Now it's a party. People are lining the streets to get a load of the action. Cheer these racers on, guys. Come on. We got some awesome racing trucks out there, too. The most incredible hypercars are all here. I can see a Centenario, Ferrari FXXK, and a beautiful Bugatti Chiron. And is that a Vulcan? Oh, Horizon, you do not want to miss out on watching this. Look at that Senna go. I mean, the car, sure, but someone's got to be handling that thing. Final straight. I can't breathe. Suggeren er sånn, litt sånn hypnotisk. Ja, okay. Litt sånn der, at du blir liksom sugt inn I det. Ja. Veldig sånn tiltrekkende. Hmm. Aldri hørt. Massesuggasjon da masse forføring av massene, ikke sant? Ja.